Hip mine hester. Yeah. To kilometer fullført. Gjenstående tid 12 minutter 31 sekunder. Gjeldende fart 9 minutter 10 sekunder per kilometer. Gjennomsnittlig tempo 8 minutter 44 sekunder per kilometer. Treningsøkt satt på pause. 4-3 kilometer. Pause. Det var det godt. Ja. Det er bedre å trappe ned enn å stoppe brått. Treningsøkt satt på pause. Treningsøkt gjenopptatt. Kjenn hvordan hjertet slår og pusten henter seg inn igjen. Ja. Det her var lenge siden. Treningsøkt satt på pause. Yep. Treningsøkt gjenopptatt. Klokke lang. Ja, kom. Oi, oi. 5 kilometer fullført. Gjenstående 10 sekunder. Gjeldende fart 8 minutter 12 sekunder per kilometer. Gjennomsnittlig tempo 7 minutter 52 sekunder per kilometer. Og da er vi snart hjem. Hjem, kjør hjem.